Oppgave 3, 6, C, D og E handler om en litt generell rasjonal funksjon. La oss gitt R av X er lik CX pluss D A minus BX. Og husk igjen, X er variabelen, A, B, C og D, det er parametre, en ukjent, men en konstant. Oppgave C. Sett B lik 0. Er R av X rasjonal? Hvis nei, hva slags funksjon har vi? Skal vi se. Så når B er lik 0, kolon, da får vi R av X er lik C av X pluss D dele på A minus 0 ganger X. Men 0 ganger X, det er 0. Så da får vi C av X pluss D dele på A. Så da er spørsmålet, hvilken funksjon er dette her? Og igjen, ha kun fokus på X-en. A, D og C er parametre, kan kunne like godt vært 2, 5 og 8. Så vi ser at vi har ingen variabel i nevneren, og dermed så har vi ingen rasjonal funksjon. Det er ikke rasjonal funksjon. Men da er spørsmålet, hva slags funksjon er dette her? Vel, la oss se hvordan vi kan skrive den ut på. R av x er lik, la oss nå splitte den nevneren i to brøker, så da får vi C dele på A gange X pluss D dele på A. Så nå er jeg bare splittet den her på fellesnevner. Nå ser vi det at vi har en konstant gange X pluss en konstant, det med andre ord en lineær funksjon. Altså en linje. Oppgave D. La oss ta en titt. Nå setter vi litt andre tall på disse parametrene. Vi setter C lik 0, B lik minus 2 og A lik 0. Hva blir da uttrykket for R av X? Så skal vi da regne ut dette arealet her, hvor den linjen her, det er da grafen til R av X. Så skal vi da anta at vi har gått X 0 enheter bort. Hvor stort blir dette arealet? Det første vi må gjøre er å da sette inn parametrene. Så når C er lik 0, B er lik minus 2 og A er lik 0, får vi R av X er lik 0 ganger X pluss D. Det var ikke opptid til det. 0 minus minus 2 ganger X. Den forsvinner, nullen forsvinner, så vi sitter igjen med D. Minus minus blir pluss, så vi sitter igjen med D2X. Så denne grafen her er D delt på 2X, og er en rasjonal funksjon siden vi har X i nevner. Hvis vi nå skal regne ut arealet A som funksjon av X0, så vi har valgt et punkt X0 her, så ser vi det at det er da lengde ganger høyde, men høyde her, det er det samme som R av X0, fordi at vi har et slik, fordi at den ender opp på grafen. Så da får vi X0 ganger R av X0. Setter vi inn for R av X da, så får vi X0 ganger D dele på 2x0. Den kan da strykes med den, og vi sitter igjen med det halve. Så spørsmålet om oppgave E. Er A avhengig av x0? Nei, vi ser at arealet er det halve, samme hvor vi velger den. Så hvis vi nå hadde valgt x0 her i stedet for, sånn, så vil dette arealet være akkurat like stort som det andre. Så er avhengig av X0? Nei. A er ikke avhengig
av x0.